på erter. Hvor mange erter det I glasset? Jeg gjetter at det 536. Særlig. Nei, jeg vet hva det ja. Det nemlig... Molly og partner. Jeg Molly, og jeg partner. Vi bor på et hemmelig sted, I et hull, I en vekk. Da pepperkakene I boks. Sånn, jeg legger den der. Hei på seg, og hei på Torsk. Hei på Torsk. Hvor har du vært denne, Molly? Jeg? Det meg du mener? ja, faktisk. Vet du hva, du akkurat 23, nei, faktisk 24 minutter akkurat der. For sent ute. Jeg der? For sent ute? Du sikker på at det ikke du som akkurat der for tidlig inne? Til hva da, forresten? Du, vi hadde jo en avtale om at vi skulle pynte. Pynte? Ja, vi skulle pynte stumtjeneren. Det jo jul og greier. Pynte stumtjeneren? Mener du den der greia som vi slenger klærne våre over? ja. Ja, ja. Åh, men bare sjekk her, Molly. Ja, det blir bare så fint, da. Åh, jeg henger glitter fra toppen her. Ned rundt jakka, ned og ned I støveren din. Åh, så fint. Ja. Og så tenkte jeg at vi kunne pynte med disse røde og hvite flettede kurvene. Åh, nei, men se så flott. Åh, men... Åh, du har puttet sjokolade. Ja. Det har du vært I fatterhjulet. Og der det marsbrød. Ja. Og hva det oppi den? Oppi den. Åh, den ordentlig tung. Og der oppi det kohlrabi. Det var de den. Ja, ja, det blir jo ikke noe fest uten kohlrabi. Nei, ikke her I hull I veggen I hvert fall. Men nå skal du og jeg gjøre alt klart her, så vi kan kose oss en hel uke. ja, men du, denne sokken her, kan vi henge den opp også? Ja, da sleng den opp. Ja. Det blir så bra så. Ja, nå stumtjeneren nesten ferdigpynta. Ja. Kohlrabistappen klar. Ja. Så da det bare for deg å pakke ut pinnekjøttet som du skulle ordne. Pinne hva? Nei, ikke pinne hva. Pinne kjøtt. Åh ja, du mener sånn som vi spiser hver jul? Ja. Og som jeg skulle ordne? Ja, ja vi hadde jo en avtale med slakteren om at du skulle få pinnekjøtt hvis du tok med deg Kong Håkon til han I dag. Hva? Skulle jeg ta med meg Kong Håkon? Ja, han jo ikke kongen, han jo bare kronprins. Kong Håkon, konfekt! Åh! Sjokolade! Åh, ja, ja! Nei, men det var det jeg skulle! Åh, jeg husket jo at det var noe jeg hadde glemt, vet du. Men jeg husket jo bare ikke hva det var jeg skulle huske. Eller hva jeg har glemt. Jeg har rett og slett glemt det, partner. Men partner, jeg løper nå, jeg. Ta det rolig, partner. Ikke gråt, da. Vær så snill. Partner? Det for sent, Molly. Åh? Ja, slakteren han skulle til Pakistan med fireflyet. Nei, hva for noe? Ja, for å hente bestemora si. Åh, ja! Og så skulle han ha med kong Håkon ja. I gave. Ja, nå husker jeg det. Åh, nei, men det jo forferdelig trist for bestemoren hans, da. Ja. Ja, for den sjokoladen, den jo bare sykt god, da. Du, har du smakt den, partner, ja. Den der? Ja, ja! Det trofé inne. Men det verste jo at vi ikke har julemiddag. Åh, jeg veldig lei for deg også, partner. Men det var faktisk ikke min skyld. Åh? Nei, for vet du hva? Akkurat da jeg skulle gå inn til slakteren, så fant jeg en bussbillett. Åh, hva har det med saken å gjøre da? Det har alt med saken å gjøre da, vet du. For den bussbilletten var jo ikke brukt opp, ikke sant? Og det var nesten en hel time igjen. Ja, og hva så? Ja, hva så? Da var det jo bare å sette seg på bussen da. Ja, men det så vanskelig å forstå? Nei, for noe tull, Molly! Nei, vet du, det jo ikke noe poeng. Det jo ikke noe poeng. Ja, og bruke opp billettbil hvis du ikke skal noe sted. Åh, kjære vene. Hva skal jeg gjøre? Molly jo helt på jordet. Og ikke har vi noen julemiddag heller. Og nå legger hun seg på sofaen. Nei, Molly, da ikke legg deg på sofaen nå! Jeg nok nødt til det, for jeg helt utslitt. Nei, men du kan jo ikke være utslitt. Jo, det kan jeg vel.
Vet du hva? Da den billetten gikk ut, den bussbilletten, så bråstoppet bussen, og jeg fikk beskjed om å gå av. Og tror du jeg ble lei meg, eller jeg ble så lei meg? For jeg visste jo ikke hvor jeg var. Men så, skjønner du, så var det så kult da, for da traff jeg fru Andersen, og hun spurte om jeg ville være med på julemarked. På julemarked? Ja, på julemarked. Lang over noe godis, da. Siden vi ikke har noe middag likevel. Ja, men mener du det julemarkedet i Storgata? Ja, ja, ja. Der var det lykkehjul, vet du, og der var det dorullnisse på tilbud. Og så var det denne konkurransen, da. Konkurranse? Ja. Ja, fortell da. Hva er sånn konkurranse, da? Ja. Hvor blir det godteri, da? Ok, ok. Ja, ok, ok. Jo, altså, det var nemlig slik at det var, ja, det var kjempelett, den konkurransen. Man skulle bare gjette på hvor mange erter det var i et glass. Og det så jo jeg med en gang. Oi, hva er det jeg satt meg på her, da? Nei, er det karamell, gitt? Ja, men hvor mange erter var det, da? Det sitter fast i rumpa mi. Nei, jeg vil ikke si hvor mange erter det var. Men premien var pinnekjøtt for to. Pinnekjøtt for to? Å, fytti heita, denne karamellen var syk god. Ja, men vant du da? Hallo, vant du? Vant jeg? Ja. Jeg vet ikke. Jeg hadde ikke tid til å vente på det. For jeg ville jo ikke komme mer enn 23 minutter for sent hjem. 24, faktisk. 24, ja, ja. Hei! Du, hva er det som ligger bak sofaen her, da? Det er en gave til deg, det, Molly. Åh, så stor! Jeg visste ikke at det var julaften i dag, ja. Ja, men det er ikke det heller. Ja, hvilken dag er det da? Nei, vet du, det husker jeg faktisk ikke. Men en hvilken som helst dag er en god gavedag, synes nå jeg. Ja, men jeg har jo ikke noe gave til deg, jeg, partner. Og ikke har jeg fortjent noen gave heller. Ja, vet du, det spiller ingen rolle, Molly. Jeg hadde bare lyst til å gi deg en gave, ja. Åpne da! Og jeg er så spent på hva du syns! Det var slaps, det var slutter, det var snør, og det regnet på tvers. Men se ut av vinduet, det snør, hurra, vinteren blir knæsj. Vi lager snøborg og engler i snøen, redder nissen ut av pipa som i fjor. Mens Rudolf er blitt blå på nesa, synger julebukker surt i kor. Molly lå der doven på sofaen, jeg ostepopp og foks med på loppis for å bytte i noe skikkelig flott. I pels hatt og gamasjer og en genser som var alt for stor, gikk partner ut og skaffa en kjelke som jeg har ønsket meg siden i fjor. Det var slaps, det var slutter, det var snør, og det regnet på tvers. Partner mot oppvask og rot, så pynta jeg med lys og kålrabi. Jeg fant en Bekkstrømsko til juletrefot. Så mekka du en dorullnisse, selv om vi hadde 23 fra før. Vi hang opp engler i en lakrislisse, det fikk partner i godt humør. Det var slaps, det var slutter, det var snør, og det regna på tvers. Surt i
nissen har flyttet inn til fru Andersen. Åh, du mener vaktmesteren? Ja, ja. Noen kaller han det også. Fjellstrøkket innenfor. Og sak, i fjellstrøkket utenfor alle staur og vegger, er det fare for sludder til natta. Det var værmeldingen. Og vi setter over til julemarkedet i Storgata. Hysj, hysj, hysj! Hallo, ja, ja, da er vi direkte inne fra Storgata. Fra julemarkedet i Storgata. Og det allerede du spenner på nå er hvem som er vinneren av årets pinnekjøttmiddag for to. Har dere en vinner nå, formann? Jeg mener forkvinne i ertekomiteen, fru Julisvingen. Ja, det som er veldig festlig i år, er at vi har en vinner som har gjettet på erten det riktige antall erter. Nemlig 587. Ja, det er ikke morsomt. Jeg mente selvfølgelig 587 erter, altså. Og hvem er så den heldige vinneren? Den heldige vinner er Molly Kaspara, som bor i et hull i en vegg. Hørte du, Molly? Ja, du vant! Ja, ja, det er selvklart jeg vant. Det var en visste jeg jo fra før. Da blir det jo pesant da, fra deg til meg. Ja. Og pinnekjøttet kan hentes i bod nummer 3 innen 10 minutter. Innen 10 minutter? Hvordan skal vi rekke det da? Kjelken! Partner Kjelken! Ja, ja! Du vet, da rekker vi det! Da rekker vi det! Da blir det julemiddag likevel da! Vet du hva, Molly? Nei. Det var den fineste gaven jeg kunne ha fått. Vi er Molly!